Det er ganske utrolig, den der leken som man da får i seg selv. Det er moro å leke. Moro å være leken. Er ikke du som leken da? Jo, det er jeg. Sjef for underholdningsavdelingen, så må du være leken. Leken, ja. Det jeg leder opp til nå, det er et nummer som vi vet du skal gjøre. Og du skal leke litt. Jeg skal leke sjørøver. Jeg har kapt en sorte bil fra 1514. Hei, fadderi og fadderulla. Hei, en sjørøver kapten av den gamle gode sorten. Hei, fadderi, fadderulla. Hei, og skuta er mange til. Her er Jack og gamle Billy, Petter Flink og Røde Billy og enda noen til. Når vi heiser alle kluter, kan vi bore alle skuter. Ingen slipper unna kapten sort. Kjent og fryktet vare ifra Moss og til Kalkutta. Hei, faderi og faderullandei. Det var vi som røvet skatten på den spanske gullfregatten som ble tatt i 1518 mest på båt og båt. Den gang slåss vi hele natten, men til slutt så fikk vi tatten. Og der skal jeg si at det var gull. Ja, det var moro. Hva?